van Persie sitt fotballliv for Manchester United mot sin klubb gjennom 8 sesonger på Arsenal. Det tar bare 155 sekunder, og nederlanderen får grunn til ikke å juble. Og så får van Persie den gåpes! Han skårer på instinkt, Robin van Persie! Mangelen på jubel er vel overveit! Det var dette som fikk Ferguson til å hente 29 år gamle Robin van Persie! Bra for Arsenal at de har Vito Malone mellom stengene. Strålende reaksjonsretning, avslutninga fra Wayne Rooney. Litt på pause får så Manchester United straffespark. Wayne Rooney bommer. Robin van Persie, eneste målskårer i første omgang. Arsene Wenger spanerer likevel et smil på sin tidligere yndling. Mer pussig av André Santos ber om drakta til van Persie ved håndspilt kamp. Thomas Vermaelen skjemtes ut på skåringen første omgang og følger opp med denne tabben. Van Persie til Antonio Valencia. United burde lede med mer enn ett mål. Endelig en stor sjanse for Arsenal. Oliver Giroud får ikke uttelling. Manchester United er det beste laget. Robin van Persie må nøye seg med hjørnespark her. Men det er ikke så aller verst likevel. Rooney løfter inn, og så er det to! Og så er det to! De skårer med hodet nok en gang! For 20. gang denne sesongen! Og det er Patrice Evra! Arsenal avslutter med 10 mann etter at Jack Wilshere får sitt andre gule. Men klarer likevel å redusere ved Santi Cazorla 4 minutter på overtid. Men Manchester United vinner storkampen 2-1.